Er det det som er her med de siden, eller? Det er teppe under skien. Du kan ikke erstatte skismøring med et teppe. Det går ikke. Problemet at det ikke noe gli. Det ganske bakglatt det her, altså. Jeg går på armene hele tiden. Skal jeg gjøre med smørboden nå?